Nå sitter vi altså på benken etter den lange, harde bakken som, ja, for hadde det ikke vært på benken her, så hadde det ikke vært her i dag. Nå har vi vært og kjøpt boller og cola for siste gang på Skøyensen skole, eller via Skøyensen skole, kanskje. Jeg skulle ønske å si det var en rar følelse, men det er ikke det, i det hele tatt. Jeg føler ikke en dritt, jeg tror det er fordi det regner i dag. Altså, jeg er drittlei den skolen her, jeg er drittlei folka, og jeg vil bare i neste kapittel i livet. I dag har vi øvd på forskjellige greier. Vi skal få et sånn vitnemål i dag, så vi har øvd på hvordan vi skal få tak, hvordan vi skal få det da. Velkommen til generalprøven. Og det er skolen som skal skje etterpå. I dag er det skoleavslutning, det er siste skoledag ever på den skolen i dritten her. Nå er det en slags form for generalprøve, vi skal lære å gå i rekkefølge. Det er nesten litt, jeg får sånn følelsen av den Pink Floyd-sangen, Wall. Alle går på rekke og rad og er skikkelig, we don't need an education, you know. Får den følelsen? Ja, gjør det. Vi fikk eksamenskarakteren i dag. Jeg bryr meg ikke så veldig mye om disse karakterene, egentlig mest fordi at det er julekarakteren min som teller i år. Jeg ser ikke på Steiner. Det ble 2 treere i norsk. Jeg tror den er, hva heter det, sensor, er det heter? Ja, jeg tror det er sensoren. Hva jævla bitch, tror jeg, altså. Jeg kan si jeg har altså malt et bilde av meg selv. Nå skal vi hente det fantastiske maleriet jeg har malt på skolen her. Jeg ble ikke ferdig med det da, det skal sies, men og jeg var ikke særlig spesielt fornøyd med det, jeg ble ikke ferdig med det heller, som sagt. Så jeg tenkte kanskje at vi skulle få det litt mer levende. Et levende bilde, jeg er veldig fan av levende og moderne kunst. Så da var det liksom bare å stikke huet gjennom huet mitt. Er det noe du skal ha, Pekka? What the fuck? Bare hold an. Jeg tror jeg bare må få tørke bort en liten tåre først. Kjære avgangselever, foresatte, lærere og andre. Utdannelse, det er å realisere drømmene. Og i tillegg så har jeg sagt til dere mange ganger, kunnskap er lett å bære, den veier ingenting. Jeg fikk en rose av læreren min, med en personlig liten hilsen på den. Den skal jeg lese for dere nå. Det er en utrolig snill gutt med masse humor og mange rare påfunn. Du utstråler godhet til de rundt deg og har virkelig vært en ressurs på skolen med ditt stadig økende engasjement. Jeg ønsker deg all mulig lykke videre i livet. Nå er det siste gang vi går ut av den skolen her som elever. God dag, jeg heter Erlend Lunde Holbæk. Fredrik og Sverden ble en massiv suksess. Fredrik ble oppslukt av berømmelsen. Hvis jeg mener at jeg skal fortelle alt hver jævla fuckings gang, så gidder ikke jeg det her, altså. Jeg har bursdag i dag. Jeg skal finne Fredrik. Jeg skal finne alle de andre. Her har du Fredrik og Sverden, The Movie. For å si det lett, altså, lever jeg faktisk av å gjøre menn glad. Se der, jeg spør det bare to bein,
Altså, jeg liker ikke at folk skal alltid prate med meg om kreften min. Altså, jeg vet jævla godt at jeg har kreft. Jeg trenger ikke at folk hele tiden skal prate med meg om at jeg har kreft, for jeg vet at jeg har kreft, jeg vet at jeg kommer til å dø av det. Sist gang jeg så han, så løp han rundt og sa, vet ikke hvem jeg er. Jeg er Fredrikos verden, jeg er Fredrico.